I dag så skal vi forklare deg hva FAU er, men før vi gjør det, så skal vi høre med 3 helt tilfeldige personer på gata om de vet hva FAU er for noe. Vet du hva FAU er for noe? FAU, nei, det har noe med skolen å gjøre. Er det noe politisk greier? Jeg vet at mamma har sittet i det i hvert fall. Det er noe med skole å gjøre. Ja, som vi ser her, Anette Sedkjær, så vet hva FAU er for noe. Kan du hjelpe oss til å forklare til det? Hva er FAU? Ja, FAU er forkortelsen for Foreldrenes arbeidsutvalg, og det står faktisk i opplæringsloven at alle skoler skal ha et foreldreutvalg. FAU er en viktig del av skoledemokratiet, og det skal sørge for at foreldrenes stemme blir hørt i saker som angår elevene. FAU fungerer også godt som et bindeledd mellom skolen og den store foreldregruppa, og i praksis så betyr det at FAU snakker på vegne av det store foreldremangfoldet eller foreldregruppa som de representerer. Vi vet at elevene både trives og lærer mer når foreldre og skole jobber godt sammen, og sånn sett så bør også FAU være en pådriver for å få til et godt samarbeid på alle nivåer i skolen. Sist, men ikke minst, så kan FAU også være en sparringspartner og en hjelpende hånd i arbeidet med å skape et trygt og godt skolemiljø for alle elever. Men hva er det egentlig for noen folk som man trenger til å sitte i FAU? Kort sagt så kan det være alle foreldre, for alle som har barn ved skolen kan sitte i FAU. Og akkurat som elevene er en mangfoldig gruppe, så er jo også foreldregruppa det, og det bør gjenspeiles i FAU, tenker vi. Her trengs både praktikere og teoretikere og alle de som er midt imellom. Vi trenger foreldre som har bodd i Norge hele sitt liv, og også de som har kortere botid i landet. Vi trenger foreldre som har unger som har glidd greit eller glir greit gjennom skoleløpet, og foreldre til elever som av ulike årsaker trenger litt sånn hjelp og støtte. Kort sagt så er det sånn at vi tenker at de må representere det elevmangfoldet som finnes i klasserom og skolegård. Hva er det vi kan få til da, når vi sitter i et FAU, rent konkret? Ja, hvis vi ser på en av kjerneoppdragene til FAU, så handler det om å bidra til et trygt og godt skolemiljø. Det betyr innledningsvis å avklare hva som er skolens ansvar i dette arbeidet, og det handler om å avklare hva som er foreldrenes ansvar, men også se på mulighetene for å gjøre ting sammen for å styrke det trygge, gode skolemiljøet. FAU kan for eksempel se på lokale tall fra elevundersøkelsen sammen med skolen, peke på hva som er bra, kanskje også hvorfor, sånn at man kan gjøre mer av det som fungerer, men også si noe om hva man tenker kan bli bedre og hvordan man skal gjøre det. Og her er det jo naturlig da å liksom fordele ansvaret. Av konkrete tiltak så kan FAU ta initiativ til ulike trivselstiltak. Det kan være en Halloween-kveld, det kan være brettspillkvelder, mindre turneringer. Det som er viktig å tenke på her er jo å sørge for aktiviteter som flest mulig kan delta på. Det er helt avgjørende i et inkluderingsperspektiv. FAU kan også arrangere foreldrekaffe. Vi vet at foreldre som kjenner hverandre godt, og også kjenner hverandres unger eller ungdommer, de kan bidra til et tryggere og bedre klassemiljø. FAU kan ellers også søke om økonomiske midler. Det kan være alt fra en enkel frokost, skolefrokost eller klassefrokost, til et større prosjekt ute, for eksempel en gapahuk. Og i det så ligger kanskje også å arrangere eller liksom ta ansvaret for de dugnadene som medfølger av dette her. Det handler også om å ta totalt sett ansvar der hvor man kan, bidra i det små. Og FAU trenger jo heller ikke gjøre alt på egen hånd. Man kan organisere og koble på resten av foreldregruppa. Og på den måten også engasjere foreldre til å ta ulike oppgaver. Ja, det var kort og forhåpentligvis godt om FAU. Og husk at der trengs alle foreldre, enten du er god til å skru og spikre, eller om du er glad i å sende søknader til for eksempel et nytt lekestativ til din skole.